Simple Dream, du ble akkurat eid. Har du USAs på deg? Og en greie er at jeg skal prøve å få litt USAs-kills her. Så jeg kan få opp noe... Å, herregud, han er snart på meg i tennene. Det suger jo så sykt når han irriterer. Du føler du kan liksom ikke stå der. Ok. Skal jeg ta rush ut nå? Jeg tenker jeg skal gå snart på å kjøre litt UAV. Ok, så låser det en stokk der, som planking. Det så sykt ut. Det er ingen medics her i nærheten. Ok, skal jeg ta rush ut nå? Da må ikke du... Ok. Oi, det her var et suksess. Nice. Det er faktisk første jeg får. Jeg vet... Nei, ikke heller. Man får ikke en drit av å gjøre det der. Jeg har gjort det så sykt mange ganger. Jeg prøver å rushe, og så prøver jeg å peppre, men det virker jo ikke sånn som du skal få noe der. Jeg fikk mye kills på det der. Gå frem dit og bare leke meg litt med USA, så sprayer dem litt. Pepper litt, viner litt. Ja, egentlig litt nice. Har du USAsen på deg? Er du ingeniør? Jeg skal bare legge meg ned og campe her. Du går med USAs på ryggen. Hvordan ammo har du i USAsen? Det er jo ikke den beste du får. Eller det... Hva gjør den siste egentlig? Ja, sånn. Nå har jeg lyst til å gå recon her. Hvorfor har du ikke Spec Ops? I just got Spec Ops. Just got Spec Ops. Parents. Hvorfor er det egentlig ikke default at du har på deg en maling? Jeg synes kanskje at du slapp å velge hele jævla tiden. Nei, altså... Er du sær? Yes. Da springer vi videre. Nei. Visste du skulle døde som jeg håper? Så spant på det. Nu ska jag fly. Jeg hater å fly ute. For jeg vet hvor lett det er å skyte de her. Døde.
Ok. Shit. Ok, her har vi en fyr. Kom an, fight kill. Faen. Oh, nice! Roadkill! Nei! Kom nå! Faen! Det gikk jo akkurat, han må dø der. Ja, det er så sykt artig å kjøre MAV. Du vet jeg jo hvor jeg killer. Hæ? Nei, faen, det er kanskje. Lol, jeg vet ikke hva leggen. Lol! Yes! Der kommer jeg bak bygningen. Ok, det er stedet camper da. Men vet du hvordan jeg brukte MAV før? Jeg brukte å stå i ro over hodet deres. For det var, jeg hørte, du må bare flyge nært hodet på dem, så dør de. Det fungerer egentlig. Du skjønner, du må ha fart. Her kommer fyr. Nei, han virker ikke da. Det er nesten ikke det kjører igjen. Jeg bare ikke litt for høyt. Hva faen er det? Yes. Jeg må ta skjermen litt sånn her, sånn at jeg kan se alt. Nei, jeg vet ikke hva jeg gjør. Bra. Hva du kaller det? Pensjuering? Er det det heter?